Ouais. Ouais, allez. Kom je dan? En er al 34 kilo. Kom je dan? Kom je dan? Drugo, kom je dan? Kom je dan? Vse je bra, je bra. Kom wel, kom wel. Kom wel, kom wel. Oh. Oh, ja, bra. Kom igjen, da. Kom igjen, dra med deg, da. Kom igjen. Kom igjen. 150 kilo. Lett. Kom igjen, da. Få se, da. Hiv den opp. Ja, det er kom igjen. Kom igjen, nå tar vi da. Kom igjen. Bra. Nei, ikke noe rolig. Kom igjen. Ja. Ta fint her, Bøy. Amerika for han. Kom igjen, Jørgen. 150 kilo. Nummer tre. Kom igjen, ikke gi deg. Kom nå, ta i. Skikkelig. Kom igjen! Der da.